Peter Wessel Zapf. Ja, han var en tenker og en grubler. Han skrev jo det store verket Om det tragiske, og skuespiller Messias, som fikk troende kristne til å rope blasfemi. Er det virkelig denne dystre og suverene filosof som har skrevet noe så eventyrlig artig som denne boka her, Vett og uvett, en slags bibel for nordnorsk humor? Ja, det er nettopp han. Og er noe i grunn det så merkelig? Stundom glimtet hans øyne stygt, står det om Terje Vigen. Men det står også at til pigene hadde han skjemt som med ord, han spøkte med byens børn. Tenk det. Og tenk også på at Johan Falkberge skrev Bør Børson junior. Jo, litteraturhistoria er vist nok full av vitnesbyrd om at alvoret og lystigheten, tragedien og komedien, melankoliet og latteren holder hus i en og samme person. Og kanskje er det sånn at jo klarere man ser det tragiske i mennesket, jo bedre ser man det komiske, og omvendt. Hans Zapfe hadde en veldig dragning mot de høyeste fjelltoppene. Og kanskje fikk han der et større klarsyn og bedre utsikt mot den evigheten han var så sterkt opptatt av. Og kanskje gjorde han seg der noen tanker om de djupeste krokene i menneskesinnet som han var så opptatt av også. Hans Zapfe har i alle fall bedre enn noen andre vist at humoren i et menneske ikke står i veien for et djupt og strengt alvor. Peter, bor du i Asker? Ja. Er du født i Asker? Nei. Thank you.
husker så fryktelig dårlig. Det eldste husker man best. Ja, det gjør man. Skjønner du at nå sitter vi altså på Bangsundbrygga. Det vil si det var jo ikke sånn her i 32 som her. Vi kjenner oss jo nesten ikke igjen, men her er jo så forandret. Så du må jo vite det, at det er Bangsundbrygga. Det vil du ikke klare å kjenne igjen. Ja, det er ikke mer om det. Det eneste minnet jeg har akkurat her fra havna, hvor de forresten ofte var her nede og seilte med sånne lekebåter og sånt. Men det jeg husker, det var skipper Jens Øyen, som hadde flere fartøyer. Laura het det en, og ja, men det var jo Laura som lå her. Og så var det is på havna, og så vi fikk ikke lov til å ro på flak og med en åre og så videre. Men så vi torde ikke det da. Men så var det en dag vi var nede her, det hadde skipper Øyens yngste sønn, Alfred. Han seilte rundt på flak med en åre. Og faren ropte på han, Alfred, du skal komme ombord. Ja, jeg skal nå bare ro litt her først. Nei, sa faren. Nei, her skal du komme øyeblikkelig. Og så sendte de traljebåten på sjøen. Og gikk i båten to mann i årene. Og så rett bort dit hvor Alfred sto på det siste flakket. Og så datt han i sjøen og klorte seg til flaket. Og da ble jo faren enda villere og ropte og rodde etter ham rundt flaket. Men Alfred han bare varpet seg med fingrene rundt på den andre siden i flaket. Holdt seg på baksiden. Og det siste jeg husker det var det at Jens Øyen lå på kne foran i båten og forsøkte å komme dit hvor sønnen var. Og så sa han, Alfred, kom og bli berget. Ja, det var jo bare denne historien, og så ble det nå på juling først ombord, og så ertesuppe efterpå. Og vi var vel sånn kamerater i 10 års tid, tenker jeg.
Ja, siden vi nå sitter akkurat under kirka her, så kan jeg jo ta med det at en venninne og jeg fant ut at vi skulle klatre opp i kirketårnet. Og det gjorde vi ved at man gikk inndørs et par etasjer opp, og så gikk man ut gjennom en luke, og så helt opp til kulen. Og det var jo i og for seg ikke noe merkelig i det, men her bodde en kamerat, en klassekamerat, som heter Kvål, bodde her. Og han hadde det, uten at jeg visste det, så hadde han tatt fotografier av oss på veien opp til tårnet, Så det finnes jo enda, det finnes bevis på at vi har vært her. Og der oppe fikk jeg fotografert fra tårnet alle forskjellige kvartaler over nesten hele byen. Det var morsomt, ja. Ja. Sitter vi altså syd for byen, og i ryggen har vi noe som Tessems gård, hvor vi bodde i mange år. Og foran oss har vi det gamle museum, hvor vi benyttet enhver anledning til å besøke sammen med min bestefar. Og her Sigrid Undset kom en gang. Nei, vi må fortelle først at vi hadde en lærer på øvelsesskolen som heter Nikolaisen, som var meget barsk. Og han var også bibliotekar, og når de spurte efter utekkelige bøker, så svarte han bare: den er ute. Og han var også bestyrer på det gamle universitetet. Og da så Sigrid Undset kom her sammen med en kjent svensk dikter, så traff han gamle Nikolaisen, og så sa dikteren: forlåt, er det vaktmesteren? Og så sa gamle, sinte gamle Nikolaisen: sa de vaktmesteren? Tør de gjenta det? Ja, det var ikke noe mer med det. Ja, det... Ja. Det var jo vår faste søndagstur. Det var å gå på museet. Og det kunne jeg nesten utenatt. Men nei, det er sant at han var så snill og stille, så du kunne ha noen poesi til seg. Ja, det kunne du. Per, er du født i Asker? Nei. Bor du i Asker? Ja, nå til slutt bor jeg her.
kutt. Takk. Stjärnklara nätter, var han paraply, var han paraply. Tanken på kosmos gjorde han hva skal det hele tjene til? Alt løper ut i ingenting. For hver gang et menneskes arbeid er fullført, ruller stenen ned til foten av fjellet igjen. Den dag skal komme
da ingen husker dem som husket meg. Alt løper ut i ingenting. Vi kommer fra et ubegripelig ingenting. Vi er her en stund i noe som synes like ubegripelig, og forsvinner så tilbake til det ubegripelige ingenting igjen. Hver ny generasjon stiller spørsmålet: hva er meningen med livet? Mer fruktbart ville det være å undres: hvorfor behøver mennesket en mening med livet? Se på han der. Han var den lovede. Den som skulle bringe forløsning fra lidelse. Og han endte på korset. Forlatt. For meg er han det eneste sanne menneske. Egentlig bærer vi alle kimen til et metafysisk eller religiøst nederlag i oss. Den som spør med redelige midler og ikke søker tilflukt i en eller annen tro eller ønskedrøm, vil aldri få svar. Det er vår nære virkelighet vi må forholde oss til. Til lys og mørke, begynnelse og slutt.
gigant. Majestät. Helvetes horn. Avmäktig är det att pröva och genskapa det som hände med mig i det första mötes våldsamma chock. Från varden uppe i tåken till varden i dype gick det ett eneste blankpusset svaberg på nära 3000 meter. Brutt alene där fjordens axe samlade brusande linjespill till sublim harmoni. Det var en vitglödande julimorgon i femtiden att jag tegnet nyskärighetens plog i det dunkelgröna fjordspel. Da jeg rundet det siste næs, kunne jeg ikke længere glide unna med blikket, som på en gang søgte og flygtet. I samme sekund blev det vridt av en ukjent kraft i en eneste retning, og tviholdt der til det sved i synet. Jeg kjente at jeg både hatet og elsket dette fjell, fordi det hadde makt over mitt sinn. Du vil mig, at jeg har kommet alle disse mil fra en blidere ein for at slite mig ud på dine endeløse skråninger. Er du da en kvinde, som tænder denne pinefulde eros i mit bryst? Forferdelig provokasjon. Den melder seg nesten overalt og gir en streng, men effektiv målestokk for både verdier og etiske normer. Døden er det sikreste av alt, og det umuligste av alt. Menneske er et tragisk dyr. Ikke på grund av sin litenhet, men fordi det er overutrustet.
menneske har lengsler og krav på det åndelige plan, som virkeligheten ikke kan imøtekomme. Vi har forventninger om en rettferdig og moralsk verden. Mennesket er et meningskrevende vesen i en meningsløs verden. I og med min uppfattning om livet ikke ville sette barn til verden. Man endevender en mynt under valgets kval før man gir den til tiggeren. Men et barn slenger man ut i den kosmiske råskap uten å blunke. Livets umulighet kan ikke løses, men den kan avvikles. Vi kan overvinne denne meningsløse verdensordning ved stadig å la to bli en, om og om igjen, til det siste mennesket dør ut. En ubebodd klode er ingen ulykke. En natt
i lengst forsvunne tider våknet menneske og så seg selv. Han så at han var naken under kosmos, hjemløs i sitt eget legeme. Allting oppløste seg for hans prøvende tanke. Under over under, redsel over redsel sprang ut i hans sinn. Da våknet også kvinnen og sa at det var tid å gå ut og slå noe ihjel. Og han grep sin bue, frukten av åndens og håndens formeling, og gikk ut under stjernene. Men da dynene kom til sine vannhull, hvor han ventet dem av gammel vane, da kjente han ikke lenger tigersspranget i sitt blod, men en stor salme om lidelsens brorskap mellom alt som lever. Den dagen kom han ikke hjem med bytte, og da de fant ham ved neste morgen ny, satt han død ved vannhullet. Han kommer til naturen som en ubuden gjest. Forgjeves rekker han sine armer ut og bønnfaller om å bli gjenforenet med det som har skapt ham. Naturen svarer ikke. Den gjorde et under med mennesket, men siden kjente den ham ikke. Han har mistet sin hjemstandsrett i universet. Han har spist av kunnskapens tre og er utstøtt av paradiset. Han er mektig i den nære verden, men han forbanner sin makt fordi han har kjøpt den for sin sjels harmoni. Så står han da der med sine syner, forrådt av altet, i undring og angst. Også dyret kjente angst i tordenvær og under løvens klo. Men mennesket fikk angst for selve livet, ja, for sitt eget vesen. Menneskeheten bør opphøre.
lider jeg ikke nu lenger så svært ved tanken på min egen død. Syntesen Peter Wessel Zapffe oppstod først i 1899. Den slapp å medoppleve alle historiens redsler i de foregående år, og den vil ikke savne det som venter menneskeslekten når den har løpt sin svimlende galskap til ende. Ser man på liv og død som naturprosesser, forsvinner den metafysiske angst, og man får fred i hjertet. Søken etter mening, efter et alt rettferdiggjørende formål, må være definitivt oppgitt. Vår historie er for full av hendelser. For mange er gått i døden uten svar, til at det overhovedet kan gis noen bærende mening. Så hvorfor somler døden slik med å hente meg? Alle mine livsfunksjoner er opphørt. Jeg er ikke lenger i stand til å si noe som kan brukes.